Gammel kjeltring forbi. Han smugler Per. Han vil alltid en ny måte å smugle noe nytt og skummelt og farlig inn i landet på. Men jeg skal ta han. Jeg skal ta han, smugler Per, en vakker dag. Smugler Per, nå har jeg deg! Hva har du i posen? Ingenting. Jeg skal ta deg, smugler Per. Kom igjen, bort med deg. Jeg kommer til å ta deg en dag. Jeg har ikke noe denne gangen. Det er sikkert noe han finner på. Jeg skulle nesten tro han speider alle i denne han kan hjemme ting. Smugler Per! Nå har jeg deg. Det er bare plastposer nå igjen. Har du kommet inn på lovlig vei, kanskje? Ja, bort med deg da. Jeg stoler ikke på han smugler Per. Han kommer til å gjøre feil, jeg vet jeg kommer til å ta han. Smugler, stopp, smugler. Stopp, gi meg den der. Nå skal jeg vite hva du smugler. Det er jo bare plast. Du kan ikke ha blitt lovlig. Hva er du smugler? Fortell meg. Jeg smugler plastposer. 1, 2, 3. Bravo! Bravo!